Hjertelig velkommen til episode nummer ett eller annet av Kanskje vi gjennomfører. Skal vi se om jeg klarer å tegne det med Chris? Ja. Den episoden, det tallet. Ja, var det 11? Nei, først så det ut som det ble liksom en set, en baklengsett. Det var 8 du prøvde å tegne. Kanskje. Kanskje? Ja, vi har uansett liksom tegnet på det på skjermen nå uansett, så det er jo greit. Til det episodenummeret av Resident Evil, vi spiller det på PS4, Remastered Edition. Nå tar Philip seg en liten rundtur. Vi setter Art Metal Gear nå, så hadde du kastet opp. Skjer det? Ja, hvis du spiller... Da ble Chris liksom veldig interessert. Vi avslutter forrige episode med at Philip skal fortelle en fantastisk historie fra sitt tidligere liv. Fra sitt tidligere liv. Fra gamle dager, ja. Fra gamle dager. Før jeg ble meg, da. Ja. Det var min gamle identitet. Din gamle identitet. Jeg måtte jo bytte identitet på grunn av denne hendelsen. Philip 1-5. vær så god, Philip. Fortell en historie. Jo, jeg bodde jo med 4 karer, og det i seg selv burde jeg egentlig si litt. 5 gutter. Som nettopp har startet voksenlivet da, alle 18 år gamle, og det var jo største grunn til at jeg stort sett aldri befant meg i denne leiligheten. Jeg var så heldig at jeg hadde en bror som bodde i samme by at the time, så da var jeg der for det meste og brukte bare senga i leiligheten min. Ja, fordi det var før du og bror bodde sammen? Ja, det var første året mitt i London. Ja. Og han ene da var veldig notorisk for at han brukte alt som fantes i kjøkkenet, og vasket det aldri. Så det kunne gå noen halv måned da mellom han vasket noe, og da vasket han det stort sett bare når han skulle bruke det igjen. Ja. Og så rotta vi andre oss sammen da, for de hadde i hvert fall en viss evne til å kunne vaske opp etter seg noen ting. Mm. De lort gjerne mattallerkener stå i mange dager i strekk. Men vi rotta oss sammen, og så... bestemte vi oss for at vi skulle gi han en lærepenge. Og jeg må begynne å faktisk spille. Nå var jeg skikkelig. Du sa jo at jeg skulle leve meg inn i det. Ja, unnskyld, det var ikke meningen. Hva var det de som ser på? Sorry. Unnskyld, nå fikk jeg dørsmålet. For dere som ikke sovnet, så lente jeg meg sakte over Philip og begynte å ta på kontrollen. Spille! Men ja, vi rotta sammen, og så bestemte vi oss for at vi skulle gi han en lærepenge. Så da tok vi alle de tingene han hadde samlet opp i mange, mange, mange uker. Jeg elsker den historien der. Og så la vi det på gulvet foran døra hans, og døra hans åpnet seg utover. Mm. Så det var liksom meningen at han skulle stange i det da på veien ut, sånn at han ikke hadde mulighet til å unngå det. Og så tok jeg rett og slett og bæsja på, så la fra meg en solid... klump på denne samlingen tallerkener og ting. Ja. Og lot det ligge. Og da lærte han lekt å si da. Mm. Da tok han hintet. Og de sa ikke hvem som hadde gjort det. Ja. Oi, her var det, her har jeg ikke vært. Den der kommer til å begynne å kjøre. Ja, det ser jeg for å være på sporet. Men, kan du plassere nok? Kan jeg gå hit? Find peace in death. Oh shit. Har ikke plass. Og jeg må, den her kommer mot meg. Og den der, så kan jeg ikke bare gjemme meg her da. Jo, ja, ja. Vi prøver. Men da kommer den kanskje ikke ut igjen. Death is only the beginning. Det er litt mer Dark Souls. Det er litt mer Dark Souls, det er det, det er sant. Har du spilt gjennom treeren? Nei, egentlig, jeg skulle egentlig spørre, har du spilt gjennom noen av dem? Jeg har runda eneren. Mm. Og da tenker du ikke på Demon's Souls, men Dark Souls? Jeg runda Demon's Souls og Dark Souls 1. Ah, du har det. Og så har jeg spilt gjennom kanskje litt over halvparten av Dark Souls 2. Ja. Ikke spilt treeren enda. Du har ikke spilt treeren i det hele tatt? Ikke i det hele tatt. Det er vel jeg kom inn lengst på, tror jeg. Hadde jeg aldri. Men jeg gjennomfører jo ikke... derfor ser jeg ned treeren etter da. Gjennomfører veldig få spill. Men treeren er vel det jeg kom inn lengst på, tror jeg. Det er good shit. Men Bloodborne har du spilt? Bloodborne har jeg storkost med meg. Ja. Herregud, det er bra. Og jeg vil egentlig ha mer Bloodborne, ja. Ja. Men det er jo Dark Souls, rett og slett da. Ja, men jeg synes det er morsommere. For det har en... Ja. Det er... altså, Dark Souls 3 er jo mye mer likt Bloodborne. Ja, det er det. Fordi veldig. Du har uendelig healing, ser det ut som. Shit, ja. Mye healing. Ja. Og det var litt av det som... jeg likte at Bloodborne var litt lettere. Mhm.
på en måte, men samtidig så var det veldig krevende. Du måtte jo kunne alle patternsa på bossene, og de tar deg på et slag, og alt sånt der. Nå kan du jo gå og ta den fine nøkkelen. Nå brukte jeg lille nøkkelen her. Og så likte jeg bevegelsene i Bloodborne mye mer enn jeg likte i Bloodborne. Så jeg liker at du liksom sidestepper i stedet for å bare... Yes, det likte jeg også. Det føltes kjempebra. Det føltes kjempebra. Det er en god spillserie, altså. Så jeg håper veldig at det kommer Bloodborne 2. Tror du det kommer? Jeg synes å huske at jeg leste et eller annet sted om at det ikke gjør det. Okay. At de liksom har... Det er Dark Souls de går for. Ja, nei, men de har også sagt... Jeg er ganske sikker på at de har sagt at de begynner å si seg ferdige med Dark Souls og den sjangeren av spill generelt. Ok. Hva annet er det de gjør? Vet du det? From lagde et spill lenge, lenge, lenge siden som var veldig likt Dark Souls. Gjør de det? Ja, kjempelenge siden. Sånn Nintendo-era, eller? Ja, det er i hvert fall sånn skikkelig pixelated 3D Doom-grafikk. Sier du det? Ja. Men altså fordi, jeg må jo helt ærlig si, jeg vet ikke om dette har fått meg til å virke som en amatør, men altså Dark Souls, eller Demon's Souls, var det første jeg så fra From Software. Ja. Noen gang. Har de lagd noen ting imellom der, som har slått an? Nei, jeg tror ikke det, altså. Ok, nå er vi her. Kan vi... Se hva som skjer nå. Å nei, ja. Kan jeg legge noe annet der? What? En armor-shaped emblem. Ja, nå dør jeg. Du kan ikke gå fremover, fordi der står det han der duden der. Nå dør jeg. Nå dør jeg. Drep! Jeg kan ikke... Nå kommer Gil og redder deg, vet du. Nå kommer Gil. Følg med nå. Kan jeg putte den inn igjen? Du døde ikke, da. Nei. Nei. Du går bakover nå. Au. Men da må jeg ha en... Armor-shaped emblem. Ja, men... det var en indentation av en armor-shaped emblem, eller indentation... Jeg husker ikke, jeg må se på det igjen. Ja. Det er egentlig her jeg skal komme inn som observatør og si, jo, det sto det. Men, siden du spiller spill med meg, så får du ikke det. Ja, nei, det var bare... Prøv og feil. There's an indentation in the middle. Armor-shaped emblem is carved within. Det er ikke den der svære plakaten jeg tok fra spiserommet, da. Huh. Er det som hang over peisen? Ja. Det var ikke det, jeg ble ikke halvveis enig om at det var skjult. Kanskje. Da tar vi det i neste episode av Kanskje jeg gjennomfører. Tusen takk for at dere så på, og så prates vi. Ha det! Ha det! Tusen hjertelig takk for at du sjekket ut denne episoden av Kanskje vi gjennomfører. Hvis du liker det vi prater om, så kan du sjekke ut resten av spilllista nederst til venstre. Hvis du har lyst til å sjekke ut den nyeste videoen på kanalen, så har du den øverste venstre. Twitch, Instagram, Facebook og The Tweets har du til høyre. Og hvis du har lyst til å abonnere på kanalen, så er det jævlig kult.